Hei! I dag så skal vi lage en kylling som dere kan ha på bordet når dere skal spise frokost for å ha et egg oppi. Til dette så trenger dere en eggkartong, en saks og litt forskjellige ting for å kunne pynte med. Dere kommer til å se det underveis når jeg skal vise det frem. Det som er at du skal ta saksen og så klipper du ut akkurat der. Grunnen til å være litt vanskelig, men det får det til. Klipper det rundt. Så skal man gjøre det forsiktig så ikke man ødelegger. Klipper det liksom puntet, liksom at det ser liksom fint ut der. Sånn. Så kommer det til å se ut. Når du har klippet det ferdig, så kan du ta fram gul maling. Og så maler du kyllingen din på innsiden. Og du må ikke ha maling heller hvis man ikke har det hjemme. Så går det helt i orden å ikke ha maling i den. Da får man bare bruke fantasien sin. Så maler du hele. Nå skal dere være nøye. Dere skal være mer nøye enn det er. Sånn. Nå har det fått maling på seg. Lar kyllingen tørke etter at jeg har malt den, og så skal jeg klippe ut både en kam og hakelapp og nebb. Og da kan jeg starte med å lage eller klippe ut kammen, og det som er at du skal klippe det litt sånn litt bølgete, ikke sant? Altså, jeg tegner ikke, men det kan dere tegne, og det skal være så enkelt som liksom små bølger. Og så legger jeg den til siden. Så skal jeg klippe ut nebbet og hakelappen. Hakelappen skal være formet som et altså hjerteform. Og det er det samme jeg tegner ikke. Jeg bare former den og så klipper jeg det ut. Og så har vi til slutt så har vi nebbet. Og da har jeg brukt rød farge. For det vil synes, og det er det de har. Skal vi se. Da bøyer det på to, altså til nebbet. Ikke sant? Og så klipper jeg det ut sånn trekant der. Og der. Så får jeg nebbet der. Og da begynner jeg å lime. Og det som er at når dere skal ha til øynene, så kan dere ha sånne plastøyne som ser ut som disse. Og dere kan tegne selv øyne, og det er kanskje det mer kreativt til å kunne gjøre det selv. Og det ser jo like fint. Jeg skal vise dere en annen som jeg har laget, hvor jeg ikke har hatt sånne plastøyne, hvor jeg har tegnet øyne. Og dere er sikkert mer kreative enn det jeg er. Så da får dere til at det ser kjempefint ut. Da tar jeg kammen, og den skal jo være bak der. Så da selvfølgelig må jeg bruke lim. Da tar jeg på lim. Og så har jeg det på ryggen. Det tar litt tid før den tørker. Så tar vi øynene. Og det er litt vanskelig når det er sånne bittesmå øyne. Men jeg kan ikke ha noe større øyne, for da får jeg ikke plass til. Så da er jeg nødt til å bruke små øyne. Og da, som dere ser, så er jeg litt klutsete med de. Der er jeg først det ene øyet. Og så tar vi neste øye. Og det er faktisk litt vanskelig.
Sånn. Da har vi fått øynene på plass. Så nå kan kyllingen se meg faktisk. Og si fra hvis jeg gjør noe feil. Så tar vi hakelappen. Som jeg har klippt ut sånn hjerteformet. Og så tar jeg og limer det opp ned. Ikke sant? Sånn. Og så kommer nebbet. Det skal være mellom øynene og hakelappen. Slik. Og det er jo rett, så det blir litt sånn vanskelig å se. Men der. Og så til slutt så har jeg på altså fjerten til kyllingen. Så kan dere velge akkurat hvilken farge dere vil på fjæra. Og da greit å være liksom fargerik på skjerten, så kunne tatt grønn, lilla er jo fin, og så tar man selvfølgelig lim på den, og så kunne man ha tatt rosa, ikke sant? Sånn, da har vi kyllingen klar. Og selvfølgelig, det må få lov å stå litt, sånn at den får tørke lime. Og så kan man bruke det til å ha et egg oppi. Det jeg, når jeg sa til dere at dere trenger ikke å ha maling eller plastøyne når dere skal lage en kylling, så mener jeg at jeg har, se her, har laget en uten å male på. Jeg har brukt bare, altså tegnet øyne, og så nebb og hakelappen, kammen og så skjerten. Og da har jeg ikke brukt noe maling, og det ble det like fint. Og da selvfølgelig, hvis dere er mer kreative enn det jeg er, så bare la fantasien gå sin vei. Og da er kyllingen klar, og så kan dere bruke et egg når dere skal spise frokost, og ha det på frokostbordet.